Anvendt statistikk. Vi har nå kommet til kapittel 5 om kontinuerlige stokastiske variabler, og vi skal i dette kapitlet se på alle disse fordelingene. Men la oss starte som en introduksjon og få en liten oversikt over dem vi skal gå gjennom. Så la oss starte. Vi har altså fordelinger, og vi har tidligere sett på diskrete fordelinger, og vi skal nå se på kontinuerlige fordelinger. Det vi har sett på tidligere er disse fordelingene her, så dem skal vi ikke repetere. Men altså, vi har sett på Bernoulli, binomisk, geometrisk, hypergeometrisk og Poisson-fordeling, som alle er da diskrete sannsynlighetsfordelinger, altså det er tellbare situasjoner vi ser på. I det kontinuerlige tilfellet så skal vi da se på følgende fordelinger. Uniformfordeling, som har da to parametre, A og B. Eksponensialfordeling, som har én parameter. Normalfordeling, som er ekstremt viktig, har en veldig sentral rolle i statistikk generelt, har da to parametre, forventning mi og et standardavvik sigma. Gammafordeling, som har også da to parametre, alfa og beta. Chi-kvadratfordeling, som har da med ny antall frihetsgrader, så indeksen her er altså med ny. Det er ikke en V, men den greske bokstaven ny, som er da antall frihetsgrader som vi angir. Og student-T-fordelinga, eller bare for kort T-fordelinga, som vi noterer sånn som dette. Så disse er de kontinuerlige fordelingene vi skal innom i det kurset her. Og i likhet med det vi gjorde i diskret tilfelle, så skal vi her for hver familie så skal vi se på og beskrive karakteristikkene for tilhørende sannsynlighetsmodell, definere stokastisk variabel, beskrive punktsannsynligheten f av x, regne ut forventningsverdien e av x, og regne ut variansen og dertil tilhørende standardavvik. Dette her var akkurat det vi gjorde også i det diskrete tilfellet, og det er akkurat det vi skal gjøre nå i det kontinuerlige tilfellet. Så i det kontinuerlige tilfellet, om vi bare ta et eksempel på det her med forventning, husk at den skrives på følgende måte, at vi da integrerer over x, f av x, sånn som det her, dx, og så integrerer vi over de mulige verdiene for x som vi har her nå. Og da er det som viktige her, er da at det er denne fordelingen, punktsannsynlighetsfordelingen vi ser da, og sett den inn her nå, og så regner vi ut det, og da får vi forventninger på den måten her nå. Tilsvarende gjør vi for variansen, der er vi også et uttrykk for. Det kan jeg gjerne skrive opp nå. Variansen, så vi husker det, var av x. Det var lik integrale av x minus e av x. Sånn som det her. Altså det er avviket i andre, avviket sammenlignet med forventninger, gange da vekta, sånn som dette her. Og da ser vi det at vi trenger altså den forventninga for å kunne regne ut variansen. Så først må vi ha forventninga, og så variansen. Og når vi regner ut det, så får vi et eksplisitt uttrykk. Fordi at når vi har et eksplisitt uttrykk for sannsynlighetssettheten, så kan vi også da regne ut et eksplisitt uttrykk for den tilhørende variansen, eller den tilhørende forventningsverdien. Så vi skal egentlig på mange måter repetere det vi gjorde i det diskrete tilfellet, men nå i det kontinuerlige.